Ja, nå leder jeg kassa her. Det er ledig kassa her. Hallo. Dra opp. Takk. Dere? Må jeg ha litt frukt og grønt også? Ja. Det blir 287. Vil du ha med kvitteringen, eller? Ja. Skjønner du ikke norsk, eller din jævla... Jævla. Bare? Nei, det skal jeg faktisk spare meg for. Nei, sier du? Nei. Sier du, da? Jævla... Jævla svenskepan. Hva da? Svenskefan! Hva er det du sier for noe? Er du helt syk, eller? Kom igjen, da! Hva er det med deg, fittemus? Hva sa du? Fittemus? Bra! Mm-hmm. En gang til, høyre! Ja, fittemus! Høyre! Fittemus! Fittemus! Du er en jævla fittemus! Rino. Hallo. Maling? Ja? Ja, Rino. Rino. Mm, Rino Hansen. To S-er. Trevligt. Ja. Ja. Fin lägenhet da. Ja, takk. Det gjør mye plats. Ja. Hvorfor har du truser i kjøleskapet? Hvor dår det? Hvor dår det? Hvor dår det? Du klarer ikke å si depositum i den. Skal i gang med den her. Wow. En sånn. Multisliper. Den er til å kappe av forskjellige ting med å... så kan man bytte ut den. Hva er det største du har oversatt? Ja. Største tingen, liksom. Det største... Har du oversatt en sementplan over kappen? Nei. Jeg har aldri oversatt noe over 32 kilo. Skal vi skru opp litt her? Kjøre på litt. Jeg slår. Forsiktig, forsiktig. Hei. Hei, Mathias. Hei. Hei. Kom du nå? Ja. Du har flørtet med kjæresten, eller? Nei. Beklager, jeg visste ikke at du hadde kjæreste. Hva skal det bety? Hva skal det bety? Skulle det ha noe å si, liksom? Hvem er du egentlig? Ja, hvem er jeg? Skal vi gå og danse? Ja. Noen masse deilig mat her, da. Har du bestemt det? Fy faen, hva er det med deg, da? Hva er greia her, liksom? At de feite folka må henge sammen? Skjønner du ikke at folk bare ler av deg bak ryggen din, eller? Du vil holde deg hjemme, så man slipper å se på deg. Så kan du spise den feite, ekle maten din der, og slenge flesker ditt på sofaen. Fy faen, ass. Hva skjer, Hansen? Nå skal jeg være med deg. Ja, det er kult, da. Du er med meg. Velkommen ombord. På Horus. På Horus? Hva skal du der, da? Pule horer. Ja, det er du som sier det. Det man ikke får, det må man kjøpe. Jeg spanderer. Det er jeg ikke helt i form med deg, ass. Jeg trodde det var sånn du kom deg i form, jeg. Hva er det med deg, ja? Ja, hva er det med deg, ja? Du vet ikke hvor det er engang, du. Selvfølgelig vet jeg hvor det er. Jeg sier jo at jeg kjenner gutta, jo. Ja, jippie, da drar vi. You like sex, big boy? Come, we go private. Come. Come, big boy. Tror jeg bare takker for meg. Takk. Så pen.
ikke dum. Jeg liker det veldig godt. Knulla meg, knulla meg mer. Hårer, jeg fortsetter inn. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg. Du sa jo at jeg skulle ligge her. Vadå, så derfor kan du bare ligge og runke med, eller vadå? Fan, så jævla äckligt. Tror du at jeg vil ha sex med deg, eller vadå? Nej. Jag tror du at jeg vil ha någonting med det å gjøre overhuvudtaget? Det er så jævla äcklig. Men du fan, bare en tjock, ja. Gammal, ful, äcklig jävla porrgris. Gå och runke någon annanstans. Gå! Hva holder du på med? Jeg er jo så jævla ekkel, så her blir det bare å skjære seg pikken, da. Ja. Men det er bra. Ja. Gjør det, da. Jeg skal det. Ja? Ja, jeg gjør det her. Ja, men gjør det, da. Ja, jeg skal det. Ja, men gjør det nå, da. Ja, jeg skal det, men du får ikke se på. Jo, jeg vil se. Nei, gå. Nei, jeg får se. Nå kan ta litt ansvar en gang. Ja, men så gå, da. Nei, jeg vil se. Gjør det, da. Gjør det, da. Ja, men gå, da. Jeg skal ha et frimerke for 50 kroner. 50? Ja. Jeg skal poste denne her. Er det noe viktig, eller? Nei, bare noen tegneserier. Ja, kult. Ja. Det er... Jeg synes du... Ja, jeg synes du... Du er så innmari overleit. Må jeg si. Veldig... Ja, veldig søt. Veldig søt er det. Takk. Jeg kunne tenke deg å blitt med på en date. Nei, på en, ja, bare en kopp kaffe eller kino eller, ja, eller date. Jeg er egentlig forlovet. Beklager, det er sterke.